Jeg gjør det. Hvordan er det han prater igjen? Bare kom igjen og ha. Nei, det er vanskelig, altså. Jeg skal bare prøve. Jeg er jævlig dyr, ja. Jeg er jævlig dyr, ja. Han er veldig ydmyk. Ja. Tusen av det er veldig pent gjort at vi lov til å komme. Gud, bedre. Så fin dere er. Hei alle sammen, og velkommen til Parodiduellen. Dette programmet der jeg sitter med mennesker og prøver å parodiere, snakker om parodier og alle de tingene der. Dere kan trykke på subscribe, dere kan kommentere og alt mulig. Jon Niklas Rønning, velkommen skal du være. Tusen takk. Ja, veldig gøy at du blir med. Altså, du er jo moromann. Det er på en måte den generelle betegnelsen. Ja. Og så kan man også under deg legge visesanger, komiker, satiriker, vil du kalle det. Kan man si det? Ja, på en god dag kanskje. Ja. På en god dag? Ja, ja. Ja, for satire er på en måte det er humor med brodd. Ja, det er sånn humor hvor du sparker oppover da, synes jeg. Ja, ja. Har du aldri sparket nedover i en sang? Ja, det er ofte da det blir morsomst da. Ja, det er det. Gjort en sang om Kari Jakkesson, jeg vet ikke hvilken vei man sparker da. Nei, det kommer an på. Hun har ganske høy formue, så da tror jeg hun går begge veier. Men altså, vi er jo her for å snakke om parodier. Altså, nå var det du liksom startet med det. Nå var det du liksom skjønte at kanskje jeg kan gjøre noen rare stemmer. Jeg begynte jo som barneskuespiller i NRK-programmet Midt i smørøyet. Åh, elsker det! Husker du det? Ja. Kommen til tematesten. I dag skal vi prøve å se noe ingen mennesker har sett før. Etter hvert så var det skolerevyer, der møtte jeg Anders By, vi ble By og Rønning, og veldig tidlig så fant vi ut at vi skulle gjøre parodier, og Anders var jo en mester i, og da, han har jo 50 stykker på reportaret, jeg har én, Ole Paus. Okay. Men det er min da, det er liksom min take-on-me i parodiverden, jeg er en one-hit-wonder i parodiverden. Ole Paus, ikke sant? Hvordan var det du tenkte da liksom, du skulle gå inn i denne parodien for første gang? Hva er det man liksom ser etter da? Ole er jo en veldig sånn, han er veldig ydmyk, ja. Når du ser han på scenen, så er det tusen av det er veldig pent gjort at vi lov til å komme. Gud, bedre. Så fin dere er. Jeg har skrevet en bitteliten sang. Den er jeg så glad i. Det brister en streng i hjertet bare jeg synger den. Ja, noe sånt som det. Ja, ja, det, kan, det, er, det er sånn måte å gjøre Ole på. Jeg hørte jo veldig mye på Ole Paus. Jeg hørte også mye på Tøys og Tull da jeg var liten, og da hørte jeg mye på KLM, men også en del på Falsk Mathisen. Ja, åh, legender. Og Tom Mathisen, han er også sånn som jeg kan føle at jeg kunne slå over til sånn, hva vil universet? Hva vil skje? Følg min neste episode av Rødende Dahl. Hva vil skje med Brummen? Hva vil kniv med Gauss? Altså, den type ting da. Ja. Det var sånn tøysestemmer og det er en fin dag for betaling av skatt. Det er en fin og fin dag. Jeg har ikke sovet i natt. Dette var bare tøys, ikke sant? Og det, når du er 12 år gammel, sitter du og hører på deg, liksom. Det er ganske utrolig, jeg har sluttet å drekke, og jeg er ganske rart, for jeg savner å røyke. Jeg har sluttet å røyke, jeg har ikke suget, så en står det bare, og sluttet å juge, så land deg, så land seika, og så land du deg, sant? Det var sånn type ting, da tenkte jeg bare, dette er bare tøys. Og det elsket jeg. Det var liksom gøyere å leke seg i det landskapet. Jeg fant ut da jeg studerte vamp at de bruker ordet horisonter, omtrent annet hver tekst. Du søkte nye horisonter. Er det noen flere? Altså, jeg tenker Espen Thoresen. Han har jo blitt aktuell igjen nå. Han var med i Farmen og full pakke. Ikke letteste parodien å gjøre. Nei, det er han er, jeg hørte mye på han også. Ja. Jeg er jævlig dyr, ja. Jeg er jævlig dyr, ja. Kristoffer! Ja, nei, gjør det. Jeg er det ikke? Jeg er litt spott. Han hadde en så klagge stemme da. Jeg er det ikke? Jeg jobbet en gang med Espen. Ja. Hvor han ville at du skulle skrive tre tekster for han. Og han ringte, han sa, jeg skriver tre tekster. I åpning og slutt, jeg er jævlig stille. Da skriver jeg tre jævlig gode greier der. Og du skjønte hva han sa? Ja, så vidt det var. Hva er de for noe? Jeg kommer i morgen klokka 10. Jævlig gode greier. Og så ringte jeg på klokka 10. Han brukte en halvtime på å åpne, for han hadde vært på festkvelden før. Ja, nå sa han hadde tre soleklare gode ideer til meg, liksom. Ja. Så, de tre gode ideene, hva var de egentlig? Tre gode ideer, ja. Jeg hadde en idé, og det var at, er ikke du en sånn fyr som liker litt frie tøyler, da? Ideen er det! Og vi er inne igjen. Vi skal nå til hjemmeleksa, som er det mest nervepirrende vi gjør her. Vi har gitt hverandre en lekse, en ny parodi som vi ikke har gjort før. Og så har vi prøvd å få til noe som helst.
Det er det vondeste vi gjør her. Du vil gjerne at jeg skulle prøve å parodiere Al Pacino. Ja. Men ikke bare Al Pacino, jeg skulle Al Pacino i The Irishman. Fordi altså, jeg har sett mange Al Pacino-parodier opp gjennom åra, men forskjellen her er at i The Irishman så spiller han jo... Han pleier jo å være litt sånn italiensk-aktig når han snakker. I The Irishman så snakker han litt mer sånn normalt, men fortsatt med en sånn greie... Ja, whatever. Jeg skal i hvert fall prøve så godt jeg kan. Men først skal jeg se... To sekunder. Jeg må bare få det inn i hodet igjen. Jeg har en sånn teknikk der jeg ligger... Når jeg skal sove så setter jeg på... en scene i repeat, så at jeg lytter til den i søvne. That fucking cocksucker Kennedy has got his nose up my ass everywhere I go. They're looking at everything I do, and you let this happen in public. I am sitting in a room full of fucking idiots. A room full of fucking idiots! I told you to get Tom Brokaw's son, and you didn't do it! You didn't do it, you motherfuckers! I'm a big fan of you, and your music, and you can write a new song about my ass! Okay? I'm telling you this one more time, it's my ass! You motherfuckers! Altså, det var veldig bra, altså. Jeg er imponert. Det her var jo det var som å kjøre The Irishman. Ja, det er veldig bra. Trikset er å gå fra lavt til høyt, og så si noe med ass. Ja, det, da funker det. Det da funker det, ja. Jeg har jo gitt deg en lekse også. Og det er en lekse som, på en person som jeg har prøvd veldig mye selv, uten å få til. Det er selveste legenden Are Kalvø. Etene i Dagsrevyen før ble formidlet av en person som har prøvd å pynte seg og som snakket på en litt oppstiltet måte med litt unaturlige pauser og overdreven bruk av øyebryn. Og jeg sier ja takk. Er det noe jeg liker, så er det å fremføre et humoristisk kosseri med en touch av ironi og satire. Der snakker du, Jans. Jeg prøver igjen. Og jeg sier ja takk. For er det noe jeg liker, så er det å fremføre et humoristisk kosseri med en touch av ironi og satire. Der snakker uavbrutt og uinspirert, med en monoton klang i stemmen. Nå skal jeg snakke om covid-19. Det er mange som ikke har oppdaget covid-19. Jeg har ikke engang hørt om covid-19 i Førde. Der tror jeg at covid-19 er en avansert form for selskapsdans. Den såkalte... munnbind-dansen. Jeg tror at Kari Jakkesson er programleder for et nytt konsept à la Rorbua. Du skal høre mye før munnbindene faller av. Faller i, faller av. Som Lillebjørn Nilsen ville sagt. Jeg vet ikke hva det er. Det er jo ikke noe poeng, ikke sant? Det er det jeg synes er gøy. Det er sånn, den såkalte munnbind-dansen. Hva er morsomt med det, på en måte? Det bare høres gøy ut. Nå skal vi over til selve indrefileten i parodiduellen, nemlig spalten som heter Parodiduellen. Og her har vi rett og slett en bunke med navn som vi ikke har sett på. Dette er produsenten vår, som dere aldri får se ansiktet til. Han har laget disse bunkene her. Vi skal lese navnet på en person, prøve å parodere, så skal den andre gjette. Okay. Dette er brutalt, altså. Ja, det er det. Okay. Hva er det du driver med? Hei, er det mulig å få seg en liten tår her borte, eller? Du skulle sett han, han bare han rullet ned over bakken, og jeg bare... Er det Alex Rosén? Nei, du minner veldig. Dette er høyt. Internasjonalt! Petter Stordalen! Høyt, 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 regionalt nivå! Ikke Petter Stordalen, men de minner veldig! Nå skal vi ut på tur! Jeg skal ut på tur igjen! Til det samme stedet hvert år! Vi skal til Spania! Vi skal til Tenerife! Chartersvein! Ja! Ja da! Det som er gøy er at jeg tror at Petter Stordalen Chartersvein og Alex Rosén er på en sånn kurve. Ja, det er egentlig samme person. Det er samme person. Det er ingen som har sett dem i samme rom noen gang. Ingen har gjort det. Fordi, ikke sant, Petter Stordalen, han er her nede, ikke sant? Og så jobber de oppover, og da blir det etter hvert mer Chartersvein, og til slutt så har jeg Alex Rosén! Det er slutt så heller jeg! Å, Gud, det er bra. Ok. Å,
Og så sa jeg til Thomas, det kan ikke bare... Det er vanskelig. Jeg gjør det. Hvordan prater han? Nå tenker jeg meg litt om. Bare kom igjen og ha... Nei, det er vanskelig, altså. Jeg skal bare prøve det her. Ok. Og du er litt sånn, og jeg bare tror at du kan gå inn. Men er det sånn, Astrid, at du hopper på at du, når som helst, Thomas, kan bare gå inn og... Det har han rundt meg. Ja, det er det. Og jeg bare, jeg vet ikke. Jo. Ja. Den. Now what you're saying is you raised two children and you didn't give them any food. Are you sure you're a good mother? Because it seems you're a horrible mother. And you're a Scientologist. Are you sure you should be doing this to your children? I make documentaries and it's I never break out of character. Louis Theroux? Yes. Ja, bra, yes. Bra, veldig bra. Thank you. Skal se her. Ja. Kom fiskene fra havet? Eller hvor kommer uttrykket mon tro fra? Mon tro, det kommer fra tro eller mon. Hva er mon? Vi skal se i denne episoden av det spennende programmet hvor vi finner ut av hvem i all verden det er som har kommet på det geniale uttrykket hvor vi kommer fra. Og vi skal se i dag i dette typisk menneske, typisk norsk, typisk filosofisk, typisk et program som jeg vil kalle typisk. Det skal vi... Du vet skjermen! Ja! I alle dager! Ja, den er... Ja, altså. Okay. Ja, det var kjempebra. Ja, var det det? Ja. Ja, det blir godt å høre. You're crazy for this one, Rick. Hover. You're crazy for this one. 90 years, 94, my trunk is raw, and the rearview mirror is the motherfucking law. I got two choices, you all pull over the car, or bounce to the mirror, put the belt to the floor. I ain't past the bar, but I know a little bit enough that you would illegally search my shit. How's it? Well, I know, all right, so you gonna need... Ja, okay. Ja, jeg er ikke peiling på det, men det var veldig flott på mange måter. Takk. Det var JC. Nå skal jeg takke for oss i Parodiduellen. Det har vært en glede å ha med deg. Det var kjempegøy. Dere kan se flere episoder av Parodiduellen på denne kanalen. Dere kan også, ikke anmelde, men dere kan legge kommentarer, dere kan subscribe og alle de tingene der. Så ses vi veldig snart. Jeg er veldig, veldig glad i dere. Er du? Ja, jeg er enda mer glad enn deg. Okay. Jo da. Jo, gud, bedre er jeg, altså.